fingeren ut. Ut ordentlig. Da er det ikke sånn. Bare opp på laden ville være så fin, nemlig. Så skal vi se. Ikke vri så mye. Når vi skal inn i Odd Nerdrums billedverden, forekommer meg at det ligner en reise inn i det ukjente med en guide som aldri har vært der, men som leter seg frem og som spør etter veien. Har du reist hit for å finne igjen din egen palett? Nei, jeg har ikke det. Jeg tror nok at den paletten alltid har vært slik. Men jeg reiste vel hit fordi jeg hadde det landskaper fra før, så det var liksom bare å få bekreftet at det eksisterte. Ja, du har malt det før. Du har malt det før du kom hit. Ja. I stor grad, men da jeg kom hit så fikk jeg jo da bekreftet alle de formene jeg arbeidet med, som viste seg å være her i naturen. De avrundede formene som jeg var opptatt av da. Og i det hele tatt så kan vi si at det islandske landskapet reddet liksom den videre oppfølgingen av motivene, slik at landskapet kom mer inn i bildet, og figurene fikk noe å spille opp mot i landskapet i større grad enn de gjorde før.
Det er jo på en måte en fødsel. Island er jo født av jordens indre. Akkurat som også menneskene er født av jordens indre, i og med at vi er lavd av vann, og alt vann kommer fra jordens indre, så er vi jo på en måte resultater av jordens indre, og det er også Island. Alt er på en måte opprevet på Island, altså naturen er opprevet, og det skjer store, store konflikter på en måte. Det er et slags konfliktstoff i den islandske natur, som da selvfølgelig appellerer veldig. Jeg har jo blant annet også malt det fjellet vi står ved, bare fra en helt annen side da, som da uttrykker seg som en stor, stor bjørnekropp som burer mot himmelen. Det er noe rart ved denne dammen, synes jeg. Når jeg ser på den, så jeg blir mye mer opptatt av den dammen enn av himmelen, enda de er malt på, i akkurat samme fargene. Men jeg er mye mer interessert i den himmelen som befinner seg i dammen, enn i den virkelige himmelen. Er det gjort med hensikt? Jeg vet ikke. Det er mulig at jeg har etter hvert mer glad i dammen enn i himmelen. Det er mulig. Jeg kan ikke forklare det egentlig noe særlig. Men det er liksom det jeg forsøker liksom å få dette vannet til å bli slik som et barn har sett det. Ja. Jeg kaller sett av et barn, malt av en voksen. Ja. Fordi barn kan ofte lave ting i overperspektiv, så hvis et barn laver et vann, så vil det bli slik som dette her. Og det er jo derfor også jeg har vært så opptatt av det islandske landskap, fordi det minner på en måte litt om det man opplevde som barn, når man lekte i et lite vann med steder og lot som det var i et stort landskap. Ja. Et lite barnelandskap, da. Ja. Så minner det mer om Island. Akkurat som barnelandskapet plutselig blir stort, da. Og dette erindringslandskapet har interessert meg svært meget. Man kan også finne hos Hertevig i større grad enn for eksempel hos Gude og Ekersberg. Ja. Erindringslandskapet fra barndommen, når man lekte med små barkbåter. Ideen er svært enkel. Det er altså da fem voksne og ett barn som står rundt et vann. Og de voksne, de lever med erindringen da, på en måte, når de ser ned i vannet. Alt de har gjort, eller alt det de har opplevd, på en måte, som de ser på en måte i vannet da. Mens barnet har jo ikke erindringen. Barnet har jo bare forventningen. Så det barnet der da, det er da et uttrykk for en slags frekk forventning i forhold til melankolien i erindringen. Noe av det første jeg la merke til ved bildene dine i denne sjangeren, det var de våpenene som du bringer inn. Plutselig så er mennesket fremstilles helt omtrent som en urmenneske, og hvis jeg skulle tenke meg våpen i deres hender, så måtte det faktisk være treklubber. Det er noe, har noe med bekreftelse å gjøre, liksom. Jeg er opptatt av det at verden, det man gjør, ikke forsvinner inn i en på en måte ansvarsløs drømmeverden. Og i bekreftelsen ligger ansvaret for livet, liksom, slik at for at tilskueren skal oppfatte seg der, og ønske seg der, inn dit, så må det også være en viss logikk når du går inn i et slikt landskap. Men jeg tenker på kurderne som flyktet unna irakerne, som da minnet påfallende om de bildene jeg laver, hvor mødre gikk med maskingevær over skulderen. Og barn. Og det var fordi de var på flukt, da. Men våpenet var en selvfølge når man lever utenfor den firkantede rettsstat som vi lever i. Thank you.
er så vakkert her, er det at, som jeg sa, alt Island uttrykker seg. Altså, det er noe med linjene i Island, altså dette med at disse vannhulene, for eksempel, tenk på opp ved Geiser, de minner jo faktisk om neseborene, eller kjønnsåpninger, eller åpninger på mennesker i det hele tatt. Slik at jorden er på en måte helt naken her, og opptrer liksom som om det er en menneskekropp vi står foran i stort format, da. Men det er kanskje ikke ordnet på den måten. Du sier stadig vekk, når vi kan stå for en fjellformasjon, så sier du, dette er jo, ser du det? Dette er arkitektur. Dette er arkitektur. Ja, det er jo det som er det interessante, da, at mennesket har da funnet i, tror jeg, i et lavelandskap. Man snakker jo om Atlantis, om dette store landet som forsvant. Og Island er jo da en, kan jeg si, den nordlige delen av Atlantis, hvis man skal se det slik. Og i et slikt vulkansk landskap oppstår da former som virker helt arkitektoniske, slik at man begynner plutselig å forstå at mennesket har faktisk funnet disse greske søylene, eller disse templene i et vulkansk landskap. You know, I remember very well the first time I saw Odd's paintings was in the Thorpe Gallery in Soho, which is a vast space, beautifully appointed with a skylight. And I walked into the presence of these paintings and realized, I thought, that I was in the presence of a religious painter or someone with a religious sensibility. It was unlike 99% of the art I was seeing day in and day out. I think it's, you know, particularly interesting to see Nerdrum in this context, to see him in New York, because a question which invariably comes to mind is, you know, in what way is he a modern painter? And I think if you have the experience of New York, you begin to realize that these cultural constructs, which are so much on everyone's lips these days, are, in one sense, a very thin overlay of human nature and of a very elemental, essentialist kind of struggle. And you can see it every day in the streets of New York, whether you're talking about the homeless in, you know, Washington Square Park, who literally reproduced the postures and poses of Nerdrum's figures, or you're talking about, you know, the most affluent denizen of the Upper East Side. It's noteworthy to me that there are no signs of human habitation in Nerdrum's work. They live in the landscape. They sleep in the landscape. They protect the basic water in the landscape that they have to drink, etc. They are nomads, and they are in a no man's land. This is a startling vision, very gently done. Every once in a while, however, in his images, you have figures who do go crazy
because of their isolation. I believe his images of the singers and of blind people convey that. These are clearly seers, like Tiresias in Homer. They are people who can see the disaster at the end. They may be Cassandra-like figures. They prophesize the doom that is implicit in the scene. And yet, the other figures hold their own. The catastrophe hasn't happened to them, and maybe it won't happen to them. And maybe that is the element of hope in these works, which I think are full of a very subtle, very ingenious kind of despair to them. People are confused when they find this painting in the museum. They come to a contemporary art museum expecting to see primarily abstract works, colorful works, perhaps shaped canvases such as the Frank Stella we have or the Liechtenstein. They don't expect to see realist painting, and they don't expect to see old master painting. Often their reaction is they're pleased and relieved if they know very little about art. They're comforted to see a painting that they recognize what's going on. Shortly thereafter, they become quite disturbed by the imagery. It's frightening to a lot of people. I've seen people who couldn't stay in the room with this painting. It was too disturbing for them. And I think that again speaks to its power, that for all his strengths and weaknesses, Frank Stella has never frightened anybody or never provoked them to that depth of thought. He's like Matisse. It's easy and comfortable. Nerdrum is more in the tradition of the surrealist, and a painter like Francis Bacon. They're dealing with large issues of humanism and existentialism that are not comfortable. These are ideas that that people don't like to think about. A reaction that I find even more amusing and in fact gratifying is people who know a great deal about contemporary art and who pride themselves on their knowledge and their expertise are almost angry when they see this painting because it's so traditional. It's so apparently old-fashioned and retardataire that they just see it as a throwback, as some sort of easy response to difficult contemporary art. But they, of course, don't get beyond the surface. They don't get beyond the technique and the way it's made. And they don't give themselves the opportunity to investigate the ideas that Odd Nerdrum is dealing with. Ingenting imot at Nerdrum maler på den måten som han gjør. Dette formspråket, det har jeg aldri bebreidet han. Men det jeg tar opp og drøfter og kritiserer, det innholdet. Og da hans forståelse av mennesket i sitt i sine motiver. Der retter jeg inn kritikken. Ja, hvordan mener du at han forstår og oppfatter mennesket? Ja, i alle de bildene han har malt de siste 10 årene, så har han satt inn mennesker i sine bilder som er redusert til naturvesener. Det er ofte avvikere, defekte mennesker. Men i det hele tatt så har han satt mennesket tilbake til naturtilstanden, for å si det på den måten, hvor det ikke lenger finnes kultur, sivilisasjon. I det hele tatt åndsliv, og det er jo eiendommelig for en kunstner å betrakte mennesket på den måten. Og det har jeg da tatt opp og drøftet. Jeg synes det er et syn på mennesket som er helt forkastelig. Vi er noe mer enn bare naturvesener. Men kan det ikke tenkes at mennesket i forhold til naturen
bare i forhold til naturen, og de to begrepene alene, først da mennesket rent det det Jo, det jo Nerdrums egen forståelse av det. Ja, men har du ikke noe sympati for det? Nei, altså, hva Nerdrum mener, det interesserer meg null og niks. Jeg opptatt av hva han viser i bildene sine. Og da synes jeg det et amputert syn på mennesket, som han her fremstiller. Nå det jo klart at vi må legge vekt på også at det fremtidsvisjoner, at kanskje atomkrigen har ødelagt alt som av sivilisasjon og kultur. Men allikevel, det han som har lavet disse bildene, og stilt foran oss et syn på mennesket, som et mye mer amputert. Det finner jeg meg ikke i som kritiker. Some people have said there is a surrealistic dimension to Nerdrum's pictures. I don't think so myself. I would call it a irreal dimension. I think it's an important distinction. Surreal is interested in the convergence of consciousness and unconsciousness and presented in a bizarre image. Nerdrum's images are not so bizarre in an obvious way. What they present is a sense of reality leading to unreality, somewhere in between the real and the unreal, and I call that the irreal. A good example is Woman with a Doorknob. She's very solid, she's very real, but she's holding this doorknob, which is very peculiar, and again, she's in this desolate landscape, which seems real, but clearly her placement in it conveys a sense of unreality. So it's this contradiction that I call the sense of the irreal that emerges in his work. And I happen to be very fond of it because while we don't have a direct unconscious content, we have a sense of something ominous and something uncanny emerging. La oss akseptere det at han søker til naturen og forsøker å skildre mennesket i en slik opprinnelig, uberørt natur. Men tross alt så jo menneskene også et kulturvesen, og dette underslås i denne fremstillingen. Jeg synes han legger alt for mye vekt på det at vi grønnsaker, for å si det på den måten. At det ikke bevissthet hos oss. Ja, mener du at de ikke kulturvesener, de som lever i direkte kontakt med naturen? Ja, de jo mye mindre kulturvesener enn det vi som lever i siviliserte samfunn. Og det som mitt perspektiv på disse bildene, det jo... Jeg har brukt et sitat fra Freud som sier om ubehag i kulturen. Og det åderskildrer ubehag i sivilisasjonen. Det på en måte ikke... Han orker ikke å leve under en sivilisert verden. Og så plasserer han mennesket tilbake i en urtilstand, som en illusion. I have come to hate the word modern, although I use it, and everybody uses it. One of the traditional definitions of modern is no appeal to the authority of the past. I think Nerdrum is relating to the authoritative images of the past, but he's not appealing to them. He's not resting on them comfortably. He's not standing on their backs as though they are the supreme authority. On the other hand, he is not modern in the sense that he is not presenting the idea of angst for the sake of angst, the modern idea such as we find in Munch, I believe, the other great Norwegian artist, where human beings seem to dissipate and shatter and disintegrate into their anxiety, into their suffering. I think he is presenting a fuller, more complicated sense of human being, which we find in tradition, but which points to something else. So while his art technically is, quote, postmodern in its looking backward, it is really beyond modern or postmodern, I would say. It really is in a kind of class by itself, which is the way I think the best artists are today.
en ting er å bare lave et vann, men hvordan begripes vann? Man snakker om det, jo, det begripes som en ellipse, en liggende ellipse, tror jeg, da. Det har noe av det ved seg. Ja, men det er mange som har vært inne på det, for det at ordet vannrett er jo veldig misvisende. Og horisontalt, det er også misvisende, for horisonten er alltid buet. Men vi har lært oss at den er rett. Ja, spørs hvilket perspektiv man ser det, liksom. Så du maler både med intellektet ditt, og du maler med fantasien din? Jo, men jeg tror også organet, altså sånn underbevissthet, altså hvis man tenker på underbevisstheten, så tror jeg i grunnen at alt i grunnen er rundt. For firkanten tilhører bevisstheten. Ja. Og underbevisstheten er en slags varm, en varm sånn amorf tilstand. Ja. Slik at alle de bevegelsene jeg har lagt på bildet her, de er enten konkave eller konvekse. Enten så er de... Konkave er jo mottagende, og konveks er givende, liksom. Så det blir givende og mottagende former, som jeg på en måte har gjennomført i hele bildet, da. Ja, men alt tyder jo på at du har veldig imot både loddrett og vannrett, og det er et uttrykk som kalles for den rette vinkels tyranni. Jeg har stor problem med akkurat det, fordi jeg tenker alltid på dette rommet her, at det er skapt som en slags irrasjonell angst for naturen. Ja. Naturen er jo ikke firkant, den er jo amorf og sanselig og farlig. Mens denne firkanten her i dette rommet representerer på en måte menneskets protest mot uorden. Og det er jo slett en grei protest, men jeg synes det er en ganske kjedelig protest, for det går an å finne andre løsninger. Den sirkulære tid er jo interessant, mens den lineære tid er for meg veldig sånn bombastisk. Hva mener du med det? Den sirkulære og den lineære tid? Ja, den lineære tid, det minner jo også om det lineære perspektivet. Altså, det lineære perspektivet ble jo sett gjennom et vindu på en måte, da mennesket ble bofast etter å ha vært nomadisk. Og da oppstår også det perfekte perspektiv, som på en måte også er med på å undertrykke den friheten som ligger i utsynet. Og den lineære tid er jo da, som vi kjenner til gjennom hele bibelhistorien, altså dette målet mot en lykkelig fremtid. Og det synes jeg er uinteressante begreper i forhold til det jeg vil kalle da mer sirkulære, universelle tidsbegreper, hvor hvert menneske er en alder i seg selv. Men problemet er jo at mennesker har så stor angst da for tilværelsen og sin egen situasjon, at de påfører på en måte til og med tiden noe av deres egen levetid, liksom, slik at deres egen levetid går parallelt med tiden. Og det er jo litt rørende på en måte. Men angsten er du opptatt av? Angsten mener du er noe av det farligste? Ja, det er jo angsten som skapte firkanten, da. Som skapte den firkanten folk lever når de lever i hus, for eksempel. Ja, du tenker på funksjonalismen, da? Nei, jeg tenker på firkanten helt fra de begynte å lave firkantede hus. Før, hvis man ser på det nomadiske liv, så lever de jo i huler eller i telt, hvor disse klare, konstruerte formene ikke eksisterer. Men så kommer denne angsten sterkere og sterkere, og så blir det at de blir bofaste. Og så får man se på en måte denne firkanten, som jeg oppfatter som et rent angstbegrep. Du graver deg nesten innunder jordskorpa her. Hva er det egentlig du leter etter? Nå er det jo dette her med, som jeg har snakket om ganske mange ganger, dette med substans. Med substansfølelse, for jeg mener jo det at det er substansen som er det skjønne, og ikke farven i seg selv. Farven har ikke noe verdi egentlig hvis ikke substansen har en tyngde i seg selv. Og når det gjelder det islandske landskapet her, så er det sant det, altså, at jeg er mer opptatt av stoffligheten i landskapet enn at jeg eventuelt skulle stå på tingviller. Det er jo umulig å stå her og male. Det blåser jo bestandig. Blåser ikke, så regner det, eller så både regner og blåser det. Jeg har gjort det mange ganger, faktisk. La skisser og sånn, og fryser fælt ofte, da. Så, og det har ikke vært noe særlig hjelp heller. Det har vært mer for å ta temperaturen av landskapet. Men, og i det hele tatt, det er ikke så veldig viktig egentlig etter hvert det med notater. Jeg antar at jeg må bare huske å ha en erindring da, om dette landskapet. Dette er egentlig det jeg kaller rabbel, altså. Og kunstnerisk er det verdt omtrent null og niks. Det er
det er bare notater for at jeg ikke skal glemme ideer som jeg kan få et øyeblikk. Og så forsøke å kultivere dem etter hvert. Så det blir jo nesten en slags form for, etter hvert når jeg har lavet ut en masse sånne blokker, da, så blir det en slags form for selvbiografi i bilder nesten. Du sa at du, du har i hvert fall sagt at du kunne tenke deg å bo her. Ja, det hadde jeg tenkt på en stund, men så har jeg slått det fra meg til en viss grad, fordi, som jeg nevnte for deg også, så nytter det aldri å sette opp telt foran jødebruden av Rembrandt i Amsterdam. Man må godta at det henger der, og man må kunne komme der av og til. Og jeg har liksom vent meg til å reise til Island da, en eller to ganger i året, for å gjenoppvekke inntrykkene. Og da passer jeg veldig godt på å huske, da. Jeg mener at erindringen er viktig hele tiden. Jeg tenker ofte når jeg ser på bilder av impresjonistene, Monet og sånn, så har jeg følelsen av at det er vidunderlig malt og sånn. Jeg føler at det er en sånn vakker løgn, for det onde er ikke der. Og det som interesserer meg er på en måte at det destruktive og det onde er en del av det, eller som kontrast til det som vil leve. Så jeg på mange måter synes på en måte at ondskapen på en måte er mer, ondskapen er ærligere enn det gode. Det gode synes jeg er falskt og betenkelig, mens ondskapen synes jeg på en måte har en interessantere plass, og jeg synes også på en måte kanskje menneskene skulle være ondere og ikke så gode. Kanskje det ville hjulpet dem til å oppfatte livet. Jeg liker da selv, da, hvis jeg skal si noe om det, så liker jeg konflikten mellom det som er godt og det som er ondt. Fordi jeg tror menneskene lever hele tiden i en slags balansegang mellom de to begrepene. Man kan jo bare gå ut på gaten, så blir man kanskje overkjørt hvis man ikke... Altså, utslettelsen er der hele tiden. Hvor man enn er, så er utslettelsen liksom ved siden av en, som en skygge. Og den skyggen har alltid interessert meg, liksom undergangen. Når det gode er der, så... Eller man føler seg vel, altså ligger undergangen rett ved siden av, altså, og er klar til å likvidere, liksom. Så fravær av det onde er på en måte for meg fravær av forståelse, nesten, av hva livet egentlig er.
alle veldig tidlig en idé om hva du ville male, og hvordan du ville male. Det er svært enkelt, da. Det er et språk som kommer fra blodomløpet. Det er nærmere blodomløpet enn språket selv, for språket vi har må vi oversette disse gebrekkelige ordene vi bruker. Oversette til norsk, liksom, når vi tenker. Mange som ikke skjønner det. Man oversetter jo hele tiden til norsk, liksom. Og det er veldig sånn knapphet på valører, men når man maler så kommer man rett inn på valøren, liksom. For det går bare på pulsslaget og blodomløpet.